God morgen, godt folk! Det er i hvert fall god morgen for meg. Nå skal jeg til Tyskland, jeg skal til Gamescom. Og jeg skal ta med dere, det kommer til å bli en fantastisk reise. Nå har jeg pakket meg helt klar. Sekken på ryggen, baggen står der. Og jeg er egentlig litt sent ute. Jeg skal egentlig vært hos mamma om 10 minutter, så vi får bare hoppe i bilen og komme oss til mamma, fordi hun skal kjøre oss til Gardermoen, sånn at vi tar flyet. PC-en står her og jobber. Jeg får de siste videoene opp nå. Så de står og laster opp sånn at videoene kommer mens jeg er borte i Tyskland. Men vi får egentlig bare løpe i gang og komme oss av gårde. Da har vi endelig funnet fram i Tyskland. Det har vært litt av et kaos for å prøve å finne togbilletter, men det har vi endelig fått tak i nå. High speed billetter, så vi skal være fremme i Kølen 14.05, tror jeg det var. Ja. Så kom vi oss fram, endelig. Det var sinnssykt dyrt, kostet nesten 1300 kroner på to personer. Så det er ikke norske priser, det er tyske priser, det er dyrt. Men sånn er det, nå er vi i hvert fall på vei. Så vi ser hvordan det blir da. Så er vi i Tyskland, og vi skal oppleve Gamescom, og jeg skal ta med dere. Litt av vinduet her, så ser du litt av domen, hvis dere kjenner til byen Kølen. Vi er litt forsinket, så vi skal ta og løpe av gårde og finne en taxi, og så komme oss så fort som mulig bort til Gamescom. Så da skal vi ta og se hvordan det ser ut der i år. Så da er vi inne på Gamescom, jeg er på Logitech stand her, og vi skal ta filter og greier. Jeg har med kamera på mye forskjellig, men det er utrolig høyt lydnivå på Gamescom i år, og det ser helt fantastisk ut her. Ta en liten titt. Her er Logitech sin stand. Der spiller de Rocket League, her spiller vi League. Svær stand der. Det er store stands overalt, og der har du Oculus. Det er helt rått, og dere skulle alle vært her, men da får lage et lite reisebrev, så dere kan oppleve dette. Så nå står jeg utenfor Xbox sin stand, og vi skal nemlig i et møte bak lukkede dører her. Vi skal ta og se på noen nye spill som kommer til neste år, og få litt informasjon om det. Så jeg kan dessverre ikke ta med kamera inn der og avsløre helt hva som skjer. Men det er utrolig moro at jeg faktisk får muligheten til å være med Xbox inn og se på et av de nye spillene deres. Så ja, dette blir utrolig spennende, og jeg kommer til å fortelle dere så fort jeg kan snakke om det. Så da er vi ferdige på møtet med Microsoft, og det har vært utrolig kult. Vi har sett på spillet Scalebound, som kommer ut neste år, og nå har vi en liten time å drepe. Klokken 3 så skal jeg bort til Ubisoft for å teste både South Park og Steep. Steep har jo allerede laget en video om på YouTube-kanalen min, så den kan dere ta og sjekke ut. Men vi skal ta og se litt videre på det, hva som har skjedd den siste måneden. Så nå tenkte jeg vi skulle ta og sjekke ut YouTube sin stand i 9:30. Så det... Det er et lite stykke å gå, men jeg tror vi skal klare å finne det. Yes, så da har vi vært på å sjekke ut YouTube Gaming sitt stand, og vi fikk også et eget wristband. Litt vanskelig å se, men ja. Det var utrolig kult der. Ungespilt satt faktisk der inne og streamet. Han hadde 12 000 seere eller noe på streamene hans på YouTube Gaming, så det er jo helt sinnssykt rått. Det er også en YouTube Gaming fest i kveld som vi skal på. Men nå begynner klokken å nærme seg 3. Det betyr at vi skal bort på Ubisoft sin stand i Business Area, og vi må finne ut hvor det er, siden det vet jeg ikke helt hvor det er. Så vi har en liten jobb å gjøre, men vi skal nemlig ta og prøve South Park, og vi skal prøve Steam. Så, da fikk jeg endelig prøvd Ubisoft sin spill. Jeg har vært inne og stiget nå. Så det kommer til å komme en oppfølging på
selve Steep-spillet, som jeg allerede har spilt. Jeg fikk lov til å filme litt fra Steep, så det utrolig kul. Kommer til å komme en video derfra. Nå tenkte jeg vi skulle ta og stikke en tur innom Logitech, og ta og se hva som skjer der. Så vi inne hos Logitech. Her sitter testet utstyret deres, som har CS, som jeg tenkte å ta og spille litt herfra. Der det noen bilspill, og så har de nye produktene sine. Det den nye Snow G933 headsetet og den nye musa. Så utrolig kult her på Logitech. Ja, her har de også en egen bar. Det sånn, og da får man ha det ikke, hvis man skal ønske det. Det fantastisk deg, og det har sjekket alt det nye som har kommet. Så det, da sitter man på Xbox sin stand igjen. Vi har drivet og loka litt rundt. Nei, vi har egentlig ikke loka rundt. Vi har egentlig bare sittet på Logitech sin stand og slappet av. Så nå skal vi ta en liten titt på Sea of Thieves. Vi starter nå om, hvor lenge er det? Om fem minutter? Kvarter. Kvarter? Fem minutter eller kvarter? Kvarter. Om et kvarter så skal vi ta og se litt på Sea of Thieves. Kan dessverre ikke ha med kamera da, men jeg skal fortelle dere hvordan det blir når jeg kan fortelle om det. Så det blir spennende. Jeg kan jo vise dere hvordan det ser ut her da. Det ser nemlig slik ut. Her har du masse sånne lukte dører. Oi. Jeg swipet fort forbi, men sånn var det. Masse lukkete dører her, hvor det masse møter, hvor folk rett og slett får se på disse nye spillene. Og det det som så utrolig kult, at vi faktisk har blitt invitert til å gjøre det her.